tvert over og så. Jeg har lett overalt. Ja, overalt. Jeg skjønner ikke hvor det var tatt av en. Ja, det var akkurat sånn som da skulle bruke transistorradioen. Ja, da var han vekk. Søstren min har opplevd akkurat det samme hun også. Da skulle hun bruke handmiksen. Ja, da var han vekk. Han Kai, han sa at han hadde skjeften han. Jeg lurer hvordan de har det på Rodos, du. De kunne han jo sendt et kort. Kaffekannen er eksplodert, gutt. Å, skal jeg lage ny? Ja, selvfølgelig skal du det. Kaffekannen er eksplodert, da. Ja, ja, men da gjør jeg det, da. De gule sidene. De gule sidene. Hva du sier, Benny? De gule sidene, altså siden i boken er helt gule, ikke sant? Akkurat som det kartet vi fant, ikke sant?